Hallo og velkommen til Live med Oddvar. I dag har jeg ikke bare en og ikke bare to, men hele fem personer på besøk. Velkommen Underwing. Ja, der mikrofonen, du må snakke inn I den. Tusen takk for det. Jo. Jesper, du den nyeste bandmedlemmet. Hvordan kom du med I Underwing? Nei, altså, det begynte vel egentlig med det akustiske prosjektet, Underswing. Ja. Fordi jeg hadde en akustisk bass. Det var vel egentlig sånn vi startet det. Med på, spilte en sang på en konsert, og så spilte et par låter på neste konserten, og så har det liksom bare ballet litt på seg. Ja. Når du ble med I, når du var på en måte, du ble offisielt, det vel kanskje ikke offisielt ut med at du med ennå I bandet, men... Det ikke blitt offisielt annonsert, nei, men det ble vel bestemt på torsdag. Ja, akkurat så. Det ganske ferske nyheter det kommer med her på Live med Oddvar, så det hyggelig. Ja. Hva grunnen til at han tar over din bassjobb da, N92? Oi, det går bra. Glassbord, vet du. Ja, det mye bein her. I Thomas. Ja. Nei, det vel, jeg tror det vil bli det beste for bandet, ja. For fremtidig låtskriving, mm. og løser vi meg fra to av rollene som jeg føler krever ganske mye I seg selv. Mm. Da det naturlig at han tar seg det, og så kan jeg fokusere på å legge litt mer rytmisk vokal over riff, for eksempel, og ikke føle meg låst av rytmikken I bassen. Mm. Progressive grunge, det som sjangeren heter. En blanding av 70-talls rock og 90-talls grunge, og moderne progressiv metall. Mm. Hvordan kom dere frem til det, Magnus? Hvordan kom dere frem til den sjangeren? Eller hvem? Ja. Ja. Hvordan kom dere frem til det? Thomas? Thomas, en sjanger. Sjangerkongen Thomas. når vi kom på akkurat det progressive grunge, så kom jeg egentlig... det var en live-anmeldelse da, en anmeldelse av en konsert, og der beskrev anmelderne som progressive grunge. Og når vi skulle spille på et arrangement, så ble vi bedt om sjangeren vår, mm. så da ble vi på en måte satt på spissen. Ja. Da måtte vi komme på noe, og da føler vi på en måte at det passet da. Ja. For når folk spør oss om hvordan musikken vår høres ut, hvordan vi skal beskrive den, mm. Så sier vi ofte at hvis du ser for deg at Alice in Chains og Black Sabbath, Mm. Fikk en unge som ble adoptert av bandet 2, som tilfeldigvis var nabo med Soundgarden. Ok. Så ville resultatet blitt Underwing. Ja. Så det på en måte som vi beskriver. Joakim, kan ikke du som sitter liksom ytterst I bildet her, kan ikke du fortelle litt? Du spiller jo trommer. Ja. Hvordan det å spille trommer I et band som Underwing? Det jo krevende, egentlig. Det jo stort sett Stefan, som en nyheto, som har skrevet ripa, og da har lagt opp mer rytmiske, som jeg da følger opp og prøver helst å gjøre det så enkelt som mulig, men jeg kan alltid få lov til det. Ja. Har du noen gang bommet på en takt eller noe sånt, eller? Ja. Ja. Stort sett. Ja, men da anbefaler alle å se Underwing live. Neida. Fortell om Kyle og Upstrip, da. Deres første EP. Ja, nei, det begynte som, vi må spille inn noen demo, så vi kan vise til folk hvis vi har lyst til å spille der, ikke sant? Mm. Men så er jo Joakim, han har jo studio glad I mixing, mastering og produsering generelt. Mm. Så... Han begynte jo bare å spille inn disse demoene, og så jobbe med det, og til slutt så hørtes det egentlig så bra ut at, yes, vi kan egentlig bare gi det ut. Ja, kul. Så det var sånn det begynte, og så slang vi sammen noen cover og diverse, og satt igjen med vår første produkt. Men det navnet da, Kyle Upstrip? Kyle Upstrip, det et anagram. Ok. For Please Wake Up. Ah, den hørtes ut med at dere brukte tid på å sette sammen. Eller var det noen andre som gjorde det for dere? Nei, det gjennom tid. Kult. Hvis jeg skulle spurt deg på en måte, hvordan blir en Underwing-låt til? Hvem kan svare på det? Og hvordan blir en Underwing-låt til? Stem gitaren din I D-standard. Spill I 3/4-deler. Og bruk litt triste akkorder, ja. Og så har du lange skrik over det med litt breng. Og så synger du om et eller annet som har enten sol eller måne og gjør en dualitet I livet ditt. Og så har du den veldig godt. Riktig, ja. Der har du oppskriften, folkens. Hvordan tror du Underwing I dag hadde sett ut uten sosiale medier?
Det er veldig, veldig godt spørsmål. Vi har vel... Da må man jo bare henge opp plakater og sånt da, kanskje sånn som folk gjorde I gamle dager. Ja, ja. Vi gjør jo det også. Ja. Vi har en fin merch av old and new, rett og slett. Ja. Folk, gamle folk, altså godt voksne mennesker, legger merke til musikken deres, så det ikke alle, det ikke de nødvendigvis som mest sosiale på sosiale medier. Nei. Så hvordan treffer dere de liksom? Hvordan får dere nådd ut til de uten at, det blir plakater og t-shirts og den gang veien der, kanskje? Ja, det plakater og mye sånn kontakter, for eksempel lokale aviser og sånn som du vet at de litt eldre sitter og leser opp og på søndag morgen med kaffe I hånden. Ja. Så... Jeg rett og slett blander litt med, vi har de unge på sosiale medier, men også en rekke av de eldre. Mm. Men så har du de gamle måtene, jungeltelegrafene, som vi kaller. Eller så har du sånn som Thomas av og til gjør. Han kan bare gå og hente de og bare, hei, vet du hva en CD-spiller for noe? De bare, se her, her har du Underwing kritikers til debutalbum. Veldig bra. Thomas, du spiller gitar. Ja. Hvordan begynte du å spille gitar, Thomas? Det var på ungdomsskolen da. Da smalte jeg skikkelig. Det var sånn å spille 8-10 timer om dagen. Okay. Det ble veldig mye spilling. Ja. Så det noe jeg utrolig glad I å gjøre. Da. Det du som tar det her, de fleste gitarsolene I bandet, eller kanskje du som tar alle gitarsolene. Hvordan kommer du frem til disse soloene på sangene? Det mye jobb. Ja. Det som ofte så at vi har en mal da, sånn at jeg har rytmen og bakgrunnsgitaren og sånn. Og så det veldig mye start og stopp, start og stopp, start og stopp, for å finne ut hva som passer. Så det en lang prosess. Enieto, kan du svare på, hva Underwings største drøm? Det et godt spørsmål. Vi har vel det, men... Underwings største drøm. Hvorvidt vi har en sånn felles stor drøm. Det et godt spørsmål. Jeg har en fast spalte I Live med Oddvar gutta, som heter Fem kjappe spørsmål. Hvilket instrument viktigst I et band? Jeg visste, det blir spennende. Trommene. Vokal. Bass. Gitar. Trommene. Hvorfor har du valgt å gjøre deres eget plateselskap, eller record label, da, som Pinecones? Hva bakgrunnen for det? Det egentlig, det var jo I forkant av EP-en, ja. Vi skulle slippe ut den. Så ville vi gi den ut ordentlig, og da må vi ha et plateselskap til å på en måte gi den ut. Og vi føler egentlig det veldig greit å gjøre det selv, for da sitter du på en måte på alle rettighetene, alle inntektene. Du har mye større valgfrihet der, da. Og nå det jo sånn at I 2018 så det ikke så veldig mye sånne små plateselskap, sånne eksterne plateselskap, da, kan gjøre for det. Nei. Som ikke vi kan gjøre selv og beholde inntektene. Skjønner. Jeg tenkte nå nærmer vi oss egentlig slutten. Så nærmer vi oss slutten. Kan du svare på det? Hva planene fremover nå for Underwing? Da fikk dere promotert litt fremover også. Abonner på denne YouTube-kanalen hvis du vil se mer av Live med Oddvar. Følg Underwing på Facebook og Instagram og Spotify. Ja. Og kjøp musikken på nett. Supert. Tusen takk for at dere så på. Skal jeg gjøre det klart her. Ha det bra alle sammen.